Ja, altså, jeg følte meg veldig sterk I dag. Jeg tror jeg kunne ha en bra spurt. Så det var rart å spurte mot Petter og resten av gutta her. Og jeg tror jeg skulle gjøre dem kamp I hvert fall. Det kjente sånn ut på både kvarten og semien som at det var bra futt I armene. Og det kjipt at det røyk på den måten her, men sånn jeg på rulleski, så jeg veldig sårbar. Det fort gjort at utstyret går, og uten stava I sprint, så det jo, da det jo sluttkjørt, så. Hvordan det å gå sprint igjen da, for en langdistanseløp her? Nei, altså, flytter jo på gammel rutine da. Men dette her jo en sprint som litt pass, eller skreddersitt for oss da. Vi staker jo veldig mye, og det jo klart at... Det klart at når det blir staking så passer det veldig bra, og det, ja, så har vi bra finish fra sprinten. Vi har bra fart I kroppen, og det rører jo både jeg og Jon Kristian nytte av. Så. Tri fra Jan Tudbekkhus I finalen, det startet? Ja, det bra. Ja, det lover bra. Ja, vi har trent bra, og vi har det veldig artig sammen, og det et veldig, veldig bra lag å være på. Det høy trivsel, som vi sier, så det sånn det skal være.